morgen. Det er søndag 10:30. Jeg er på vei i kirken. Tror dere det? Vi skal i dåp. Pia blir hjemme. Hun blir ikke med i kirken i dag. Fordi hun er ikke helt i form. Så da vil hun heller spare seg og være med på festen, holdt jeg på å si. Jeg har nå tatt på meg finstasen, som det heter. Jeg har gått for samme antrekket som jeg hadde på meg i dåpen til Theodor. Så... Unnskyld. Pia har hjulpet meg å krølle håret, og jeg har sminket meg litt, og... Fancy. Så nå plukker Robin meg opp om 5 minutter, og så er det opp i kirken. Jeg skal se om jeg får filma noe. Jeg har ikke lyst til å vise for mange mennesker, men litt grann kan jeg kanskje filme. Hvem vet? Få se hva jeg får til. Og så blir det en veldig fin dag, tenker jeg. Det ble ikke noe dåp på meg i dag. Jeg ligger bare i senga mi, og jeg sto opp i stad, spiste frokost og tok en smertestillende og sånne ting, og så blir det å prøve å komme seg til i morgen, for jeg har ikke muligheten til å være hjemme fra jobben, så da må man bare ta den tida man trenger. Så etter noen gode råd fra pappa, så holder jeg senga i dag i stedet. Jeg tror det er en flue her inne. Men hvor det vet jeg ikke, jeg bare hører den. Pia og jeg er så super fornøyd akkurat nå. Vi spurte Linda fra plannerlover.com om hun hadde mulighet til å kanskje tegne en logo til oss. Hun og mannen hennes, Lasse, de har holdt på nå i helga, og i dag så fikk, eller i natt, så fikk vi tilsendt resultatet. Og vi hadde et par ting som vi lurte på om det hadde vært mulig å forandre på, og det gjorde hun bare på strak arm. Så nå er den klar. Det her er den nye Norway Twins logoen. Jeg er så... Se på det. Jeg synes det her var så søtt. Og det at det da kan stå navnet vårt og YouTube-navnet vårt, det er, altså, jeg bare digger den, jeg elsker den over alt på jord. Så da er det logoen vårt på YouTube. Vi har også, skal vi se, på Norway Twins-siden på Facebook, så har vi også fått den inn som, er det coverfoto det heter? Det oppe. For det lille er profilbildet, ikke sant? Ja. Så da har vi fått det inn der også, og den er så fin! Åh, jeg er helt forelsket i den logoen. Men nå har jeg Pia noe som på en måte er designet til oss da, som er spesielt for Norway Twins, og det setter vi så utrolig stor pris på. Så tusen takk til Linda og Lasse, vi kan ikke få takka dere nok. Da er jeg ferdig med å planlegge neste uke. Skal vi se om jeg klarer å vise dere i... Det ble sånn det var. Settet kommer fra en Etsy-butikk som heter Linny's Planner. Veldig bra. Jeg har ikke brukt noe sett fra henne før, så det her var veldig fint, altså. Så jeg liker liksom den der tribal-type mønstret her. Torsdag har jeg legetime. Da skal jeg på 1-års kontroll med ernæringsfysiolog og sykepleier. Woho! Da blir det Guros vektreisevideo. Ja, da blir det Guros vektreisevideo. Tjoho! Det er en stund siden. Så det blir bra. Når jeg har vært der. Det er sånn det skal være. Pia har stått opp av senga bare for å redigere videoen som skal ut i morgen. Så det er fint av henne, for å si det sånn. Framgang. Yes. Forrige uke så planla jeg ikke. Glemte det rett og slett. Så det jeg har tenkt å gjøre nå, at jeg har tenkt å gå gjennom klistermerkene mine, og se om jeg finner noen som på en måte, det her kommer til å bli en sånn helt mitch-match-mix-match-uke. Og jeg bare bruker sånne ting som jeg vet at jeg ikke kommer til å få brukt noe annet sted. Jeg merker jeg blir smågal. Er det en ting jeg ikke klarer, så er det å ha sånne notification-tall på appene mine, for eksempel sånn,
Ja, når du får liksom for eksempel fordi du har fått en notification fra Facebook da, så står det jo et sånn rødt ett-tall. Jeg har en sånn rar greie om at så fort det dukker opp tall der, så må jeg få dem bort, for at, ja, det er en sånn rar greie. Men på Twitter-appen min nå, så dukker det opp et sånt ett-tall hele tiden, og så går jeg inn på Twitter, og jeg har ikke fått noen notification, og så når jeg går ut så er den borte, og så 2 sekunder etterpå, så dukker den opp igjen. Og jeg får den ikke til å gå bort, and it's driving me insane. Jeg skjønner ikke hva det er for noe, jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få den bort, så hvis noen vet noe hvordan jeg kan få den bort, så vær den ikke si det til meg. Jeg merker at det klør. Jeg merker at jeg blir helt sånn... God natt, folkens. Håper dere har hatt en kjempefin helg. Det har jeg hatt i hvert fall. Pia har jo vært uheldig og vært veldig syk hele helgen. Så det er jo litt kjedelig. Men jeg har hatt det fint da. Det tels jo for noe. Så vil jeg bare takke Helene og Peder for at jeg fikk lov til å komme i dåpen til Sverige i dag. Det har vært kjempehyggelig og så utrolig koselig å få dele sånne store dager med dem. Pluss at jeg har fått lov til å... Ikke sant? Kose og tøyse litt med gutten min, Sander. Så da er jo det også veldig koselig. ikke sant? Nå har jeg hatt litt vondt i brokken siste timen, så nå går jeg og legger meg. Klokka er 10:30, så det er ikke sånn kjempedumt å gå og legge seg nå, for jeg skal opp ganske tidlig i morgen. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag. Ha en fin dag i morgen, og så snakkes vi.